En av de som har gjort karriere ut av å sitte i bilen, filme seg selv på Snapchat og kjefte komiker Kevin Kildahl. Se litt her. Jeg vil jo vite hva du tenker. Jeg vil jo at du skal åpne deg litt mer og prate med meg. Vær så snill, si hva du tenker da. Jeg bare tenker hvor mange kilo press tåler pannebeinet ditt. Unnskyld meg, jeg skal bare snike meg forbi her. Nei! Du skal ikke snike i køen! Du har hatt 80 år på det å gå på butikken! Og så... Det var da Kevin Kildahl, som kaller seg for Arnt Finesse på Snapchat. Vi gjorde et intervju med Kevin for å høre hva han synes om det vi jobber med, som for eksempel Farmen, Skal vi danse og kjendiser og sånt. Se her. Hei Kevin, hvor mange følgere har du egentlig på Snapchat? Per i dag så har jeg 40 000 følgere. Det er jo syke tal. Det er tal som ikke jeg og du kan forstå oss på. Men Kevin, som Snapchat-konge, hva synes du egentlig om norske kjendiser på Snapchat? Fotballfrue for eksempel. Jeg hører mye snakk om henne, men jeg føler jo ikke personlig. Jeg er ikke da, jeg må innrømme da. Jeg hadde heller fått dregt ut neglene mine. Annen enn da. Jon Arne Riise. Vet du hva? Jon Arne Riise har en sjette sans, visste du da. Han kan lukte en fuckings kameralinse en mil unna. Det er bare et spørsmål om tid, fordi fyren her begynner å fotobombe konfirmasjonsbilder og bryllupsbilder. Men du, hva synes du på at Farmen er en av Norges mest sette TV-program da? Er Farmen et av Norges mest sette TV-program? Ja! Det er jo en fucking varsellampa som lyser her inne, Morten! Hvis at Farmen er et av Norges mest sette TV-program, så er jo da et tegn på at det er ingenting der hjemme det norske folk kan se som er mer spennende. Og det er jo krise! Det er jo skandale! Det er jo mer skandale enn det siste albumet Gaute ga ut! Jeg vet du husker da. Ja, fy søren. Men hva synes du om Skal vi danse-casten da? Skal vi danse? Really? Hvem er det som skriver de spørsmålene? Jesus Christ. Nei, jeg ser ikke på Skal vi danse. Jeg må innrømme da, jeg er ikke da. Jeg har aldri hatt interesse for Skal vi danse. Og... hvis jeg hadde hatt da, Skal vi danse, 4-stjerns middag, så er det søppelprogram. Altså, hvis jeg skulle ha sett en fuckings episode, så har jeg kommet til å bruke hele episoden på Google de som deltar der, og se hva det er som gjør dem til kjendiser. Jeg har aldri sett dem før. Men hvem er din favorittkjendis da? Den beste kjendisen i Norge. Det må være Ørjan Bure. Uten tvil. Det var gøy, gøy, gøy. Et lite stikk til deg, det sier som han. Måtte google for å finne ut hvem Skal vi danse deltakerne var. Ja. Rasmus, du er komiker. Hva er det gøyeste du har gjort på Snapchat? Det er ikke egentlig noe jeg selv har gjort, men jeg syklet hjem fra byen en dag, eller en natt, fra en tur på byen. Så syklet jeg forbi en hage, og så hører først at det er noen som har sex i hagen. Oi. Så jeg stopper selvfølgelig opp og må dokumentere det her med Snap. Og så filmer jeg, så roper jeg, må ikke komme for tidlig da. Og tenkte at der skulle Snap meg ferdig. Men så svarte han med sånn, bare, det går bra, hun har kommet 4 ganger allerede. Og så trykket jeg ferdig, og da var den ferdig. Og da, han var jo helt rå, han var jo trodde det at hun har kommet 4 ganger, mens han er klar ikke å snakke. Blir sånn, gratulerer med årets Snap. Ja. Det er fantastisk. Ingeborg, hvilken norsk kjendis leverer best på Snapchat om dagen? Det er så vanskelig. Jeg må jo nesten si han, Kevin Kildahl. Ja, han synes jeg var veldig morsom. Ja. Men jeg synes jo Jenny Skavlan også er veldig flink til å bruke Snapchat. Flink til å bruke Snapchat, ja, litt sånn kynisk og mer sånn jobbmessig sett. Hun vet hva hun driver med, men jeg skal begynne å følge Arnt Finesse. Selv om du har sagt at han skriker mye, så man blir litt satt ut av det. Ja, det er mye skriking, men det er veldig, veldig gøy da. Ja, veldig, veldig morsom skriking. Ja. Jeg har min favorittsnapchatter, det er jo Lille Marius, og selv om Kongehuset nekter for at han er kjendis, så er vel han kjendis blant kidsa på Snapchat? Han er jo kjendis blant alle. Ja, han er det. Han er kjendis, ferdig snakket. Ja, og vi liker han på Snapchat da. Elsker han på Tumblr og Snapchat og overalt. Han er det beste. Marius Meisen. Marius? Meisen. Jeg vet ikke om jeg får lov til å si det, men jeg sier det likevel. Ja, okay, jo, da vet vi.